Hallo, hallo. Dag Rune Flåten her. Jeg tenkte på en ting. Hvis du bytter C-ordet, eller ordet for denne ølsyken, hvis du bytter ut det med influensa, og så blar du deg gjennom en nettavis, eller du ser en nyhetssending, og hver gang de sier det C-ordet, så tenker du at de sier, eller at det står influensa. Hvis du gjør det, så vil du si at det er ekstremt. Du ser det utenom, men det blir liksom, det blir nesten latterlig hvor mye fokus det har. Og er det 1000 stykker som dør hvert år i Norge av influensa? På verdensbasis så er det vel 500 000 i snitt hvert år som dør av influensa. 8 millioner er det vel som dør av røyking. Så det er jo en del dødelige ting. Og influensa er en av de som hvert år på denne tida tar livet av en hel del mennesker. På våren, og så er det ganske rolig på sommeren, og så blusser det opp igjen på høsten. Så denne gangen så har det fått et helt vanvittig fokus. Og dette er vel den fjerde varianten av det C-ordet, ølsyken. Femte varianten av den. De fire foregående har vi vel allerede i kroppen, mener jeg. Så det er veldig spesielt, og det er rart å se hvordan Sverige håndterer det i forhold til Norge. Det er greit, de har større dødstall, men de kommer også kjappere gjennom systemet alle sammen. Så det er mulig de går for en lockdown etter hvert tid også. Det er jo litt vanskelig å være den eneste som ikke gjør det. Du får ganske mye stygge blikk bare du spaserer rundt her uten munnbind. Så det å være en nasjon som gjør noe på tross av alle andre nasjoner, det blir vel noe det samme. Det blir gjerne presset til det. Men det er ganske spesielt. Og jeg tenker at, altså jeg synes det er veldig rart, når jeg tenkte på det der med å bytte det C-ordet med influensa, bare for å se liksom hvor vanvittig fokus det har. Det som er rart oppi det, det er at det er ingenting, nesten ingenting fokus på hva skjer når du prøver å trykke play igjen. Nå er det det at regjeringen har tvangspålagt alle bedrifter å gå til grunne. Fordi selv om du stopper inntektene, hvis du har gjeld, hvis du har systemer, hvis du har for eksempel eksterne tjenester som du abonnerer på, så går de kostnadene videre. Så alle bedrifter går egentlig til grunne. Så for ett år siden så kom det en bostyrer inn etter jeg hadde en konkurs og låste ned alle kontoene i selskapene. Og det betydde at jeg fikk ikke lov å betale for noen ting. Det betydde ikke at kostnaden var vekke. Det betydde bare at jeg hadde ikke lov å betale for dem. Så etter et år, så er nesten alt gått over ende. Nå har denne ølsyken herjet med oss i noen uker. Men hvis du ser for deg at lockdown varer noen uker til, så skal jeg love deg at det er veldig mange som går over ende. At noen av mine firma i Norge fremdeles finnes, det er jo et mirakel. I og med at de ikke har hatt lov å betale for seg i et år. Så, helt utrolig. Men, i Norge så er det jo sånn at veldig, veldig mange bedrifter, de har lån. De har lån på varelageret sitt, de har lån på bygningen sin, de har en kassekredit. De kjøper inn varer, setter det på lager og selger det dyrere til kunder. Men hvis kunden ikke får lov å komme, og du har et varelager som skal betales. Ofte er det sånn at du kjøper inn et varelager, så har du kanskje 30 eller 45 dager på å betale. I mellomtida så selger du unna sånn at du har nok til å betale, og resten blir kanskje fortjenesten din. Du skal betale litt lønninger og husleie og sånne ting.
Men hvis du nå sitter med dette varelageret, og kundene har ikke lov å komme til deg, og du har ikke lov å ha åpent engang, da vil dette rakne. Og i Norge så er det ikke sant, du kjøper inn varer med cash, du kjøper inn på en kredit. Og bygningen din, det er ikke sant, du har betalt den krone for krone. Du har lånt veldig mye, for det er billige renter, lave renter, høye lån og høye inntekter gjerne. Men når inntektene stopper, så ligger kostnaden der og drar deg rett ned i avgrunnen i løpet av veldig kort tid. Så det at bedrifter går over ende, bare etter å være stengt et par uker, det viser jo hvor sårbart det er i Norge. Hvor høy belåningsgrad det er. Så når du blir nedstengt en stund til, så er det mange bedrifter som kommer til å ryke over ende. Og da er vi der i Norge også, at det begynner med borgerlønn. Det er det å prøve på nå, å betale ut bedrifter redningspakke. Det viser jo hvor kompetente det er. De greier jo ikke å finne ut hvordan de skal gjøre det engang. Når det er bankene som skal... altså hvis du sitter der nå og ikke har penger, så blir du bedt om å få sosialhjelp. Dette er de menneskene i landet som har gitt arbeid til folk. Du kan jo ikke tenke inn det offentlige, for de lever jo bare på det som alle andre skaper. Du kan ikke sitte i det offentlige og kritisere det private næringsliv, for det er jo de som legger pålegg på skiva di. Så, det private næringsliv, det går over ende i en rasende fart, for de er høyt belånte. Og nå driver det offentlige og styrer på med bankene for å finne ut hvordan skal de administrere denne nødhjelpen sin. De har stengt ned alt sammen, kostnaden er der, inntekten er borte, alt er rigget for å gå over ende. Og nå skal de da redde dem, må gi dem lån, billige lån i en periode, utsette momsoppgaver, utsette arbeidsgiveravgift. Det er ikke sant, de skal slette det, bare glem det, ikke betale det, det er jo vår feil, sant? Det er ikke det. Nei, de skal slippe å betale akkurat nå. Og mens vi får på plass denne ordningen med å hjelpe alle ansatte og sånn, kan ikke dere bare forskuddsbetale? Ja, med hva da? Det så dette blir til da, det er at veldig mange av de som putter både brødskiver og pålegge og drikker i kjøleskapet, til alle som jobber i det offentlige. Veldig mange i det private, de vil nå gå over ende. Veldig mange vil miste jobben sin, og de som skapte alle disse jobbene, de vil gå over ende de også. Så da er vi der snart, at det blir borgerlønn, sånn som USA er på vei til nå. Der har de sagt at, ok, alle som hadde en jobb, får $1,200 inn på en konto, engangshendelse. Liksom, det kommer til å antagelig bli en månedlig hendelse. Så... og du hendelse. Så gjelder i USA kommer til å gå i taket, det gjør den også ellers i verden. Så de kommer til å trykke og trykke og trykke penger, mens de har oss innestengt, og mens verdiene og bedriftene og arbeidsplassene forvitrer. Så det er jo et fantastisk scenario. Så det blir spennende å se hvor vi er om 6 måneder. Nå er det... ja, det er i hvert fall over en uke siden jeg har sett et fly på himmelen. Så det er helt stilt her. Men mange, det virker så at mange tror at når de letter på karanteneregler og portforbudregler og sånn, at du da bare kan trykke play, og så er alt sånn som det var igjen. Sånn er det selvfølgelig ikke. Og nå er det jo veldig få av de som bestemmer i politikken som har drevet en bedrift. Men alle som har drevet en bedrift, de vet det at du kan ikke bare stoppe inntektene for en periode og sende alle vekk og legge lokk, skru av alle ting og ha det sånn i kanskje 2 måneder og så tror du at du bare kan skru på, og så er alt fint igjen. Det er bare å se på bilen din, hvis du har vært 2-3 uker i syden og kommet hjem, så han henger og hakker og må gjerne innom verste en tur før han er i sving igjen. Verste, ja. Det er kanskje god butikk etterpå. Tenk alt det biler som må innom. Men, nei, det er ekstremt mye som blir ødelagt nå.
Så det blir jo spennende å se hvordan ting kommer i gang igjen. Hva tid er det fly i lufta igjen her? Så det. Vi var jo tilpasset en sånn livsstil som dette. Det er ikke kjekt å være innelåst, men vi hadde jo firma og forskjellige som gjorde det bra, helt til det ble låst ned for litt over et år siden. Så, eller det er vel 10. april var det, så det er cirka et år siden. Så etter det så har vi tilpasset oss med nye måter å jobbe på, nye inntektsveier og sånt noe. Ikke lett, men jeg er jo glad jeg har vært gjennom mye av det nå når vi kom inn i denne settingen her. Det er veldig mange som ikke har følt på motstand. Jeg jobbet i finans når finanskrisen kom. Det var en smell. Men det å få kontoene i firmaene låst ned, det var mye verre. For da satt du på verdier, og så bare så du at de forvitret, og da hadde de ikke lov å gjøre noe med det. De kunne ikke gjøre noe. Så du ser at verdifulle ting går over ende. Så det er en fæl opplevelse, og sånn er nok mange som har det nå. De sitter og ser på bedriften sin, hvordan han bare smuldrer vekk og ødelegges. Så nå er det mange som har det tøft. Så det. Men det finnes jo alltid lyspunkter da. Det blir mye læring i dette her. Og en kommer til å se at når en bygger videre, eller bygger på nytt, eller hva en gjør, så vil en ha noen tanker om hvilke farer en skal styre klar, hva en i hvert fall ikke skal risikere igjen. Vi hadde noen prosjekter som ble bomstopp når krisen kom, men vi kunne gjøre andre ting, så vi kunne snu oss rundt og jobbe med andre ting. Beintøft det også, og vi har ikke ingen statsordning som slår inn for oss, så jeg vet om hvertfall. Ah, ja. Men tenk litt på det. Hva kan du bruke denne tida til? Hva kan du gjøre nå, når du ikke gjør det du gjorde til vanlig? I Norge er det gjerne ganske så fritt. En får gå på tur og en får ta en dagstur på hytta, og kan sykle seg en tur, gå en tur i skauen. Her er jo alt sånn strengt forbudt. Så det er ikke foreldre likt. Men, håper du har det bra i disse merkelige tider. Og at du finner ut noe du kan bruke tida på. Gå inn på mineavtaler.no. Der er det oppe i menyen. Så er det et valg som heter sparing og investering. Det er ikke mye som står der, men ta og les gjennom det. Og gå gjerne inn og prøv deg litt fram. Det er tid for å vurdere alternativer. For å si det sånt. Ja, vi snakkes.